Lingua Planet er et unikt nettsted for interaktiv språklæring. Det er et digitalt, nettbasert læreverk. Læreverket fungerer i alle vanlige nettlesere. Lingua Planet finnes på 5 språk: engelsk, spansk, tysk, fransk og grunnleggende norsk. Hvert språkkurs er delt inn i nivåer. Engelsk og grunnleggende norsk har 3 nivåer. Fransk, spansk og tysk har 2 nivåer. Hvert nivå inneholder en rekke sentrale temaer eller kapitler, som for eksempel sport, reise og kjærlighet. Læringsmål for hvert tema finner du ved å holde musepekeren over titlen. Alle temaene er delt inn i ferdigheter: lytte, lese, snakke, interaksjon og skrive. Hver ferdighet har 3 oppgaveløp med stigende vanskegrad. Det er lagt opp til at du skal begynne med oppgaveløp 1 i hver ferdighet. Inne i et tema vil du alltid, øverst på siden, se hvor i læringsløpet du befinner deg. Ferdigheten lytte vil som regel ta utgangspunkt i en video eller en fotofortelling som du skal arbeide med. Ved hjelp av ulike knapper kan du hente fram ressurser som glosehjelp, teksten til videoen som også inneholder ordforklaringer, eller du kan få opp en side med relevant grammatikk. På noen sider får du tips som kan være nyttige når du skal løse oppgaven. Du vil også møte denne gule knappen på mange sider. Her finner du kulturell og språklig tilleggsinformasjon. Lingua Planet inneholder mange ulike interaktive oppgaver som gir deg umiddelbar tilbakemelding. Du får også en poengsum for riktige svar som vises i slutten av hvert kapittel. Der oppgavene ikke har fasitsvar, finnes oftest løsningsforslag eller eksempler. Interaktive oppgaver kan også nullstilles, slik at du kan starte oppgaven på nytt. Hver ferdighet har egne interaktive funksjoner. I ferdigheten snakke kan du for eksempel øve på uttalen din ved å ta opp det du sier og sammenligne med originalen. Her kan du hente den fram igjen, redigere skriftlig tekst og gjøre nye opptak. Det er veldig viktig at du deler dem med læreren for tilbakemelding eller vurdering. Du kan vurdere deg selv på slutten av temaene. På noen av språkene er det etter hvert tema, men dette varierer litt fra språk til språk. I venstre marg finner du flere tilleggsressurser: grammatikk, uttale, vokabulær og ordbok. De samme modulene finner du også på startsiden. Uansett hvor på nettstedet du befinner deg, kan du finne opptaks- og skrivefunksjonen øverst til venstre. En utførlig skriftlig veiledning finner du her. Og helt til slutt, du trenger ikke å være et teknisk geni for å lære språk med Lingua Planet. Du finner forklaringer på det meste inne i Lingua Planet. Du kan også få svar på det du lurer på i Frequently Asked Questions på nettsidene våre, eller ved å ta kontakt med oss.